Morten og Mia. Er dere sikre på at dere har alt sammen? Ja, mamma. Drikke? Ja. Masser av mat? Ja, det har vi. Og min er i den nye matboksen. Og det er veldig lurt, Jumpy. Men da så, ha det fint alle sammen, og ikke glem å fortelle Ski hvor dere skal hen. Nei da. Ha det, mamma. Ha det. Ok, jeg har bestemt meg. Jeg skal aldri miste nøkkelen din igjen, Koptus. Jaså? Hvordan vet du det da, Apa? Enkelt. Jeg har tenkt å henge den på en spesiell krok på utsiden av døra mi. Da vil jeg vite hvor den er. Ikke sant, Timba? Hør nå her da. Det er jo en god idé. Det kommer til å virke. Hallo, Skip! Hallo igjen, folkens. Jeg ser ryggsekker. Skal dere på en ekspedisjon? Ja, til Vennefjellet. Og så fint vær da. Ja, og jeg har en ny matboksski. Se! Oi, ja, det må jeg si. Oi, den var veldig blank, Jumpy. Forsiktig. Sol mot den boksen gir så skarp refleksjon. Åh, unnskyld, Ski. Ikke noe problem. Ha det fint da. Jeg skal holde øye med dere. Takk, Ski. Ha det. Se på meg! Se på meg! Se hvor høyt jeg kan hoppe! Er det spisepause nå? Jumpy, det er tredje gang du spør. Du har mat på hjernen i dag. Ikke egentlig. Det er den nye matboksen. Du er veldig spent på åpnen, ikke sant? Kanskje. Hei, se! Vi kan se Ski herfra! Hei, Ski! Hun så oss. Veldig, veldig varmt nå. Vi kan stoppe litt. Og ta oss litt mat, kanskje? Ja vel, Jumpy. Du vinner. Kom, la oss finne litt skygge. Vi må passe på å ta med oss all søpla. Hei, den er ikke vår. Ja, du har rett. Men den har ikke vært her lenge, ser du til. Da må det være noen andre folk her ute i dag. Ja, folk som ikke bryr seg om å holde naturen ren. Kan du se noen, Jumpy? Nei, men... jeg ser røyk! Røyk? Ja, se! Der borte! Kanskje det er de andre turgåerne? De må ha tent et leirbål og latt det brenne! Kan vi få slukket det selv? Nei! Det sprer seg for fort! Det er en jobb for brannvesenet. Vi må dra og si fra til Raff. Au! Morten! Au! Beklager. Jeg kan ikke fortsette nå. Dere får gå og gi beskjed til Raff om brannen. Man skal aldri overlate noen til seg selv når de har skadet seg. Jeg blir hos deg. Jumpy, kan du dra sti og slå alarm? Klart jeg kan! Bare se her! Vær forsiktig da! Ja da! Flott! Der er Ski! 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 Hun kan ikke se meg! Og hun kan ikke høre meg! Hva skal jeg gjøre da? Forklart! Ski sa at sola mot denne boksen ga en veldig sterk refleksjon. Kanskje hun ser dette? Hva kan det være? Jeg tror det er Jumpy med den matboksen sin. Det er et slags signal. Kanskje noe galt? Bobby, noen signaliserer fra Vennefjellet, og jeg tror de kan ha problemer. Takk, Ski. Høres ut som en jobb for Apa og Koptus. Kan du be dem ta en titt på det? Skal bli! Sånn, en ny krok. Nå er det bare å henge nøkkelen til Koptus på den, og så... Og hvor er den? Hvor er nøkkelen? Ski til Apa! Apa, kom inn! Hører deg, Ski. Kom igjen! Muligens nødsituasjon!
situasjon på Vennefjellet, apa. Bobby ber deg å komme til, så må ta en titt. Åh, jeg på vei. Det ikke til å tro. Hvor gjorde jeg nøkkelen? Jeg la den her. Jeg vet jeg la den her. Gjorde jeg ikke det? Apa, hvor du? Kommer, Sky. Et øyeblikk. Åh, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Åh, hvor den? Åh, Timba. Hvor var det du fant den? Åh, takk, Timba. Jeg må ha mistet den. Igjen. Greit, takk. Nå går jeg. Brannen blir bare større. Og den nærmer seg. Skynd deg da, Jumpy. Det brenner! Apa til Barney! Apa til Barney! Apa til Barney! Apa til Barney! Hører deg, apa? Barney, det en stor brann på Vennefjellet. Nordsiden. Det ser ut som den brer seg fort. Ok, oppfattet, apa. Jeg vil at du kommer tilbake til brannstasjonen så fort du bare kan. Oppfattet, Barney. Vi kommer med en gang. Skjønner. Jumpy vil at vi skal se der borte. Apa til Tina. Apa til Tina. Jeg hører deg, apa. Personskade på Vennefjellet. Morten har skadd ankelen. Han kan ikke gå, men Mia er hos ham. Takk, apa. Vi er på vei. Bare fortsett, Elfie. Det en stor brann. Koptus trenger nok full tank. Hvordan går det, Tom? Nesten klar. Litt til, Elfie. Mer. Ok, holder. Det klart. Hvordan kjennes det ut? Mye bedre. Takk, Tina. Å, se! Der kommer Koptus! Det brenner jo skikkelig! Ok, apa. Du må gå så lavt du kan, og sko slipper med vannet. Ok. Venstre! Venstre! Hold an! Rolig! Slipp! Oh, wow! Det er fantastisk! Bra jobba, dere to! Er den slukket? Ja! Vi klarte det! Yay! Anklen din blir snart bra. Den er bare forstuet. Godt gjort, folkens. Bra jobb. Ikke minst Jumpy for at han slo alarm. Og Mia for at hun gjorde det rette og ikke overlot Morten til seg selv da han var skadd. Da var det jammen bra jeg hadde den nye matboksen! Vet du hva? Det der er et perfekt sted å gjemme koptusnøkkelen. Hva? Bare tulla. Men jeg må tenke meg grundig over hvor jeg skal ha den heretter. Ikke sant, Timba? Velkommen hit til Vennebyen. Her er alle sammen venner, selv de du ikke kjenner. Ja, de vil gi deg en liten klem, og vips, før du vet det, har du fått en ny venn. Se, der kommer Snorkus, og ja, her kommer Poltus. Klart de rykker ut, med sirena blinker ut for deg. Hør, nå kommer ambus. Se, der flyr jo koptus. Alle er på vei, de fikser i en fei.
på byfesten, mamma? Ikke før maten til byfesten er klar. Vi har fått en stor ordre, et lass med sjokolademuffins og så mange karamelleepler vi klarer. Å nei! Byfesten er den eneste dagen på et helt år som vi får en sjanse til å kjøre med utrykningskjøretøyene. Politibilen Poltus, brannbilen Snorkus og ambulansen. Vær så snill. Ok. Når dere er ferdig med karamelleplene, kan dere møte vennene deres på byfesten. Greit. Mer vann, Alfie! Vi får deg snart blank og fin, Snorkus. Jeg fikk såpe i øynene. Lukk øynene, Snorkus. Ok, ferdig. Jeg lurer på om Poltus og Ambus blir like blanke og fine som meg. Neppe. Vi overstråler alle utrykningsenhetene i vennebyen i dag. Takk for at dere passet Timba i dag morges. Bob og jeg hadde aldri fått vasket Poltus med Timba gående i veien. Se her da, din luring. Han vil ha mer, Tonje. Nei, det holder, Timba. Jeg vet at du liker sjokolademuffins mer enn noe annet i hele verden. Men sjokolade er ikke så bra for hunder. Kom igjen, Timba. Vi går og ser etter Poltus og Bobby. Se senere. Vi ses på byfesten. Det ser bra ut, Tina. Jeg blir blenda av bare å se det blanke karosseriet. Du kunne ikke tenkt deg å hjelpe til, Ted? Du klarer det utmerket selv. Latsabb, du vil bare at Tina skulle gjøre hele jobben. Shh, Ambus. Hei, Poltus. Vi er de første på byfesten. Det beviser bare hvor feil Snorkus og Ambus tar. De sier alltid at de er raskere enn meg, men nå viste vi dem. Sett han, Poltus? Nei, Bobby. Hvor er det blitt av han? Jeg ringer Barney. Ikke noe problem, Bobby. Vi skal se etter Timba. Hei, Raff. Ja, Barney. Se etter politihunden Timba. Han har stukket av, og Tonje er engstelig. Skal bli, Barney. Jeg skal besky om hjelp og. Smart tenkt, Raff. Men hvorfor har Timba stukket av fra byfesten? Jeg vet ikke, Sky. Han går jo glipp av all moroa. Det er det siste eplet, mamma. Jeg håpet dere kunne ta med eplene til festen, men karamellene er fortsatt klissete. De stivner nok snart. Dere kan ta med karamelleplene til festen, sammen med sjokolademuffinsene. Ok, dere kan dra. Ja! Takk, mamma! Ha det, pappa! Du, Barney, det høres ut som Ambus. Hei, San! Jeg fikk akkurat beskjed fra Bobby. Timba er forsvunnet. Hva? Han må ha stukket av! Dumt av han. Han går glipp av all mora på festen. Skynd deg. Kom bort hit. Ta en titt på dette. Ikke kom for sent til festen. Neida, vi kommer bort snart. Jeg må ta med karamelleplene. Hei, Poltus. Kan vi få sitte på? Er det noe
noe galt, Tonje? Timba er borte. Her kommer den beste politimannen i byen. Wow! Jeg trenger ikke å kjøre rundt i politibilen Poltus for å vise hvor rask jeg er. Wee! Det lukter røyk. Dette er en jobb for Snorkus og brannfolka. Men brannfolka og de andre utrykningsenhetene er på byfesten. Og i så fall så er dette en jobb for den modigste politimannen i Vennebyen. Spør ikke meg. Jeg hører ingenting når sirenen min ruller. Og sjokolademuffins! Og de er ikke brent. Takket være meg! Få høre det en gang til, dere. En, to, tre, nå! Takk for turen, Elfi. Er du sikker på at ikke vi skviser deg? Dere skviser meg. Umulig. Se, Mia! Der er mamma og pappa. Ok, dere må ned igjen. Hold dere fast. Vi fant Timba. Han sitter i et tre. Ta det helt med ro. Elfi vet nøyaktig hva hun skal gjøre. Høyere, Barney, og litt til venstre. Ikke vær redd, Timba. Jeg skal få deg trygt ned på et blunk. Kjempebra! Mamma, hvor er sjokolademuffinsene? Vi har lyst til å gi en til Timba. Han fortjener en godbit etter alt han har vært gjennom. Jeg glemte muffinsene i ovnen. Og de er nok svarte som kull allerede. Men hvis ovnen har stått på hele tiden, kan de ha begynt å brenne. Unna vei! Ho-ho-ho! Yeah! Se hva jeg har reddet! Ta-da! Sjokolademuffinsene! Tusen takk, Anna! Du er en helt! Hva skulle dere gjort uten meg? Det er nok en vel utført jobb i Vennebyen. Hva er det for noe? Du høres felt ut. Ja, jeg hoster og er forkjølet. Å, stakkars deg. Hold deg varm og ta det med ro, Ski. Jeg skal prøve. Tonje, er det sikkert at det er greit at jeg drar på fisketur med Ted? Klart det er greit, Bobby. Jeg synes dere fortjener en tur som far og sønn. Vi får bare håpe at været holder seg like fint. Jeg trenger nok Poltus til turen. Hva skal Tonje gjøre uten en politibil, Bobby? Hvis jeg må ha sted i full fart, så kan apa kjøre meg på spark. Og Ski er jo alltid her og kan plukke opp alle nødanrop. Og så har jeg jo selvfølgelig Timba. Så jeg tror nok vi skal overleve en dag uten deg, Bobby. Wuff, wuff, wuff.
Du har jobbet i opplæringstiden din, Ted. En dag med faren din vil bare gjøre deg godt. Jeg liker ikke å overlate deg til deg selv, Tina. Ikke tenk på det, Ted. Bare dra og kos dere. Jeg liker å være ut ved havet. Ja, jeg liker å være ut ved sjøen. Ha det! God tur! Tonje! Uff da, du høres ikke helt bra ut, Ski. Det er trafikkork, Morten. Trafikk hva, Ski? Trafikkork! Ikke snakk mer, Ski. Jeg skal ringe til sykehuset. Tina, dette er Tonje. Kan du komme bort og ta en titt på Ski? Jeg tror ikke hun er helt frisk. Finn ballen, Timba. Ta den! Vennebyen politistasjon. Hallo, det er alvorlig trafikkork på hovedveien et stykke utenfor sentrum av Vennebyen. Ok, takk for at du melder fra. Jeg drar bort med en gang. Beklager, Ski. Var det det du ville si meg da du mistet stemmen? Jeg har snakket med Tina, og hun kommer snart med noe medisin til deg, Ski. Apa? Kan du høre meg, Apa? Bare slapp av, Tonje. Jeg kan ta meg av politistasjonen, mens du tar deg av trafikkorken. Yes! Jeg er blitt sjef! Ok, Timba. La oss få Vennebytrafikken i bevegelse. Dette er livet, Ted. Ja, det kan du skrive, pappa. Hvis Bobby og Ted ikke er tilbake snart, så kan de få ordentlige problemer. Ha! Dette er drømmejobben! Bare sitte her og vente på telefonen. Vennebyen politistasjon. Du snakker med Apa. Hva gjelder det? Apa, du må få sendt en nødmelding til Tonje. Si ifra at tidevannet er på vei inn, og jeg finner ikke Ted og Bobby. Skal bli, Poltus. Jeg er sjefen. Oi, oi, oi. Hei, Ski. Du høres forferdelig ut. Jeg føler meg elendig. Jeg er sjefen. Jeg drar bort til sykehuset med en gang og skaffer deg noe medisin, Ski. Det var nesten. Si til Tonje at Poltus kom med en melding. Tidevannet kommer inn, og han leter etter Ted og Bobby. Ok? Hva skal vi gjøre, pappa? Jeg har ikke peiling, Ted. Ser ut til at vi bokstavlig talt er strandet her. Hei, Tina! Ski har mistet stemmen, og hun hoster hele tiden. Ingen fare, Apa. Jeg er på vei bort til politistasjonen med medisin til henne. Hvordan vet du at hun er syk? Tonje ringte meg i stad. Skynd deg, Tina. Ski er i elendig form. Hei, jeg er sjefen, og jeg synes at vi fortjener en pause. Hva synes du om en tur til stranda, Spark? Ambus, så hyggelig å se deg. Men hvor er Tina? Hun tar en titt på Ski. Håper hun blir bedre snart. Hvordan skal vi greie oss uten Ski i tårnet? Hun passer jo på alle oss her i Vennebyen. Hei, Tonje. Hei, Tina. Hvordan går det med Ski? Hun har høy temperatur og er febersyk. Jeg har sagt at hun må hvile stemmen. Tonje! Poltus leit etter Bobby! Tidevann! Hvis ikke du hviler, Ski, blir du bare mer og mer syk. Jeg har et nødanrop til brannvesenet. Kom inn, Barney. Kan du høre meg, Barney? Takk for at du kom så fort, Barney.
Jeg håper bare det ikke er for sent, Tonje. Og se, pappa! Poltus kommer for å redde oss! Poltus! Helten min! Fort nå! Hopp ombord før vannet stiger enda høyere! Åh, takk, Poltus! Åh, takk, Poltus! Du klarer det, Poltus! Kom igjen, du klarer det! Hei, apa! Har du fått gitt beskjed til Tonje, som jeg sa du skulle gjøre, apa? Ikke akkurat, men jeg har bedt Ski si fra til Tonje når hun ser henne. Åh, apa. Poltus sin radio er under vann, så vi får ikke ringt ut. Kan vi stole på at du får gitt en beskjed til Tonje, apa? Ja. Si at vi trenger hjelp til å få Poltus løs fra stranda før tidevannet kommer. Dere trenger hjelp til å få Poltus løs fra stranda før tidevannet kommer. Jeg har det, Bobby! Ikke skuff oss igjen, apa! Tonje! Jeg har en beskjed til deg! Ja, det hadde du for en stund siden nå, apa. Men den leverte du jo aldri. Jeg beklager, Tonje, men jeg gjør det godt igjen nå. Poltus står fast på stranda mens tidevannet er på vei. Han trenger hjelp med en gang. Vi er på vei dit nå. Kom, bli med. Vi trenger sikkert hjelp av deg. Ok, dere. Opp med farta. Hold godt fast, Alfie. Kast slepetauet til Poltus, Alfie. Ha deg. Dra de opp, Snorkus. Kom igjen, Poltus! Nå! Ja! Dra, Snorkus! Dra! Takk for at du reddet oss, Snorkus! Gjorde bare jobben min, Ted. Ha det, pappa! Vi får dra på fisketur en annen gang. Ja, men neste gang drar vi mens det er lavvann, gutt. Kan du vikle dette skjerfet rundt halsen til Ski? Og gi henne en varmeflaske når hun legger seg? Selvfølgelig kan jeg det, Tina. Tusen takk. Jeg føler meg mye bedre. Tina sitt ullskjerf er så deilig og varmt. Jammen mange folk til å være en rolig turdag i vennebyen. Rockemysteriet. Jeg vet ikke, men jeg synes ikke dette er musikk. Det er jo bare en masse bråk, ingen melodi og tekst. Hva sa du, Snorkus? Jeg sa, glem det. I dette skramlet kan jo ingen høre meg. Vel, vi får gjøre oss klare. Det høres ut som om konserten er slutt. Var ikke det en kul konsert? Ja, men nå skulle jo du vært på vakt, apa. Ja, visst. Kom igjen, alle sammen. Ingen dytting. Kom igjen. God morgen, Tonje. Poltus. Ja, og god morgen til deg også, Timba. Vet du, Tonje, ørene mine fungerer fortsatt dårlig etter konserten i går. Apa! Du store. Apa! Er det noe i veien, Bobby? Ja, det er det. Du! Hva i all verden er det du spiller på? Gitar. Jeg skal bli rockestjerne.
Jeg trodde du heller ville gå gradene helt til du ble en politiinspektør. Bobby, vi har fått melding om skader på brannstasjonen. Kanskje hærverk. Jeg tar Poltus og... Nei. Apa kan ta saken. Ikke sant, Apa? I farta! Vi må se på den sirenen din, Skutt. Den rokker ikke helt. Hei, Elfie. Jeg hører det har vært problemer her. Noen som har gjort hærverk. Nei, ikke hærverk. Det var Snorkus. Han rygget inn i garasjen litt fort, og da skulle han ikke ha gjort. Det hadde noe å gjøre med det forferdelige bråket vi hørte. Bråk? Hvilket bråk? Men hørte du det ikke? Det var grusomt. Høgt og skranglete. Lurer på hva som lagde det. Det hørtes litt ut som en gitar. Ja vel. Men hvis det ikke er noe jeg kan gjøre her, så sier jeg adjø. Adjø! Ja, adjø! Jeg oppklarte saken ganske raskt. Det var slett ikke hærverk. Det var bare Snorkus som tullet seg litt. Men så bra. Så, nå er det tilbake til gitaren. Rock'n'roll! Gitaren min! Den har blitt stjålet. Nei! Hjelp! Politi! Politi! Vent. Jeg er jo politi. Og jeg skal santen meg komme til bunns i dette. Skal vi se. Hva er det første man må gjøre på et åsted? Se etter spor. Aha! Noen sandkorn. Det ser ut som de kommer fra stranden. Kanskje jeg finner flere spor der. Kom igjen, Skutt. Vi har et mysterium å løse. Apa! Hei, det er Apa! Hei, Apa! Vi bygger et sandslott. Ja, jeg kan se det. Det kommer til å bli megafint, for jeg er den beste sandslottbyggeren i verden. Hvor lenge har du bygget på dette sandslottet, Jumpy? Ikke lenge, men det skal bli svært. Men har du sett noen mistenkelige fyrer eller skurker her i dag? Nei, vi gikk hit for å slippe unna det forferdelige bråket. Noen prøvde å spille gitar. Det var grusomt! Ja, apropos den gitaren, så du... Om jeg kunne spille gitar, ville jeg spilt mye bedre enn det der. Jeg ville vært den beste gitaristen i hele verden, hvis jeg kunne spille. Og hva med dere to, da? Vel, faktisk. Så vi noen som oppførte seg snodig? Hvordan så de ut, da? Jeg fikk ikke sett ham skikkelig, Apa. Ikke jeg heller. Han lusket der borte. Bare en liten stund. Nei, dette er jo bare litt tang. Skal vi se. Dette er ikke vanlig tang. Det er sjøgress fra Venneparken. Stakkars lille deg. Ja, jeg tror hun har brukket vingen. Tina! Ted! Hei, Apa. Jeg er på leting etter en gitartyv, og sporene leder denne veien. Gitartyv, hæ? Vel, jeg håper tyven hvem han nå er, stjeler den vi hørte før i dag. For et leven. Ja. Har du sett noe mistenkelig mens du har vært her i parken i dag? Når du nevner det, så jeg faktisk noen mellom buskene der. Han løp sin vei akkurat da vi kom. Interessant. Noen taurester. En definitiv odør av dieselolje, sjø og... fisk. Komplottet blir større. Den du så må ha kommet nede fra havnen. Disse taurestene forteller meg det. Jeg skal fange denne tyven. God morgen, Båthus. Jeg holder på med en viktig etterforskning. Har du lagt merke til noe utenom det vanlige her i dag? Nei. Vel, bortsett fra den forferdelige støyen tidligere i dag, hørtes det som noen prøvde å kjøre en gitar gjennom en kvern. Ja. Jo, jeg... Og det var forresten en ting. Ja?
Jeg så noen borte ved oljetønnene der for en stund siden. Jeg vet ikke hvem det var, men han så mystisk ut. Takk, Båthus! Og denne personen, han hadde ikke en hund med seg, vel? Jeg tror ikke det, nei. Og likevel finnes det hundehår her. Og hvis jeg ikke tar mye feil, tilhører de Timba. Hei, apa! Senere, Polthus! Jeg tror jeg har kommet til bunns i saken om den forsvunnede... gitaren? Gitaren min! Jaså! Så det var du som gjorde det? Nei, apa. Det var meg. Du? Politisjefen? En gitartyv? På en måte, apa. Jeg la sporene der til deg. Og du fulgte dem som en ekte profesjonell. Jeg kunne ikke klart det bedre selv. Men hva? Hvorfor? Jeg ville bare vise deg hvor god detektiv du er. Du er mye bedre til å følge spor enn du er til å spille gitar. Ja, jeg har vel kanskje et stykke igjen før jeg kan kalle meg en ordentlig rockestjerne. Og jeg må jo si, vel, jeg likte å være detektiv. Det var gøy. Men visste alle om hemmeligheten? Ja, de var ikke så begeistret for gitarspillet ditt de heller. Ja, jeg vet det. Du er kanskje ikke en stor gitarrist, apa. Men som politimann er du en stjerne. Apa, går du og leverer gitaren tilbake til butikken? Nei! Jeg skal øve! Jeg skal bli like god gitarrist som jeg er detektiv! Nei! Taushet er gull. Et veldedighetsløp. Vel, du kan regne med meg. Meg også. Hvor langt skal dere løpe? Vi starter i Venneparken, så løper vi gjennom hele byen og ender opp ved rådhuset. Jeg kommer til å vinne, for jeg er kjempegod til å løpe. Det er ikke et veddeløp, Jumpy. Det er et veldedighetsløp. De eneste vinnerne er de vi samler inn penger til. Kom igjen, la oss få flere underskrifter. Hva er ikke et kappløp? Underskrifter til hva? Disse unge menneskene arrangerer et løp for veldedighet. Glimrende! Et veldedighetsløp! Bra! Jeg var med på et veldedighetsløp en gang. Eller, det var ikke veldedig. Det var et kappløp, eller et slags hoppeløp. Hvorfor ikke bli med å gjøre noe veldedig? Ja, det tror jeg faktisk. Det var en glimrende idé. Ja, bra tenkt, Barney. Men hva? Småtassene løper jo. Jeg kunne prøvd med hopping. Men hva med veldedighetstaushet? Ja, jeg tror ikke du klarer å være stille en hel dag. Selvsagt kan jeg det. Jeg er med. Det virker som om alle er oppslukt av veldedighet nå om dagen. Å, du kan så si. Fortsetter det slik, vil jeg ha brukt opp lønna mi før jeg har fått den. Så, Kimmy, jeg betaler deg ikke en krone hvis ikke du er stille hele dagen. Barnemat, ingen problem! Hvem som helst vil jo tro at jeg var skravlende når de hører at jeg snakker med deg på denne måten. Men jeg kunne jo ikke få ut posten hvis jeg var sånn skravlende. Hun kommer aldri til å klare det. Kimmy, være stille en hel dag! Det er mulig. Det er til veldedighet. All right. Så, det er en runde rundt Vennebyen, og så til rådhuset. Ok? Ja, og jeg kommer først, for jeg er den raskeste i byen. Nei, i landet. Nei, i verden. Kjempe! Det er ikke et kappløp. Åh, nei. Ok! Klar, ferdig, gå! Veldedighetstausheten din, Kimmy. Men vi får inn mer penger enn deg, for jeg er en glimrende veldedighet. Kimmy, går det bra? Nei. Kanskje vi burde hente Tina og Ted? Nei, løp videre. Jeg skal klare meg her. Men Kimmy, du er skadet. Løp. Løp videre for veldedigheten og for meg. Kan du, Kimmy? Kan du hente dem?
Du skal klare deg. Ja. Ja. Noen har skadet ankelen sin. Jumpy? La oss dra. Du er virkelig flink til å være stille, Kimmy. Det er ikke så ille, Jumpy. Jo, ja, det er verre. Det er bare en forstuing. Kom igjen. Prøv å stå på den. Dette nytter ikke. Jeg klarer aldri dette løpet. Jeg kan sikkert aldri løpe mer i det hele tatt. Jumpy, du blir helt fin gjennom en dag eller to. Jeg lover. Men hva med veldedighetsløpet? Hallo, Kimmy. Tusen takk, Kimmy. Du er veldig stille i dag, Kimmy. Selvsagt. Jeg glemte det. Veldedighetstaushet. Hallo. Det er sikkert en sånn tulletelefon. Det er mye av dem nå til dags. Guttestreker. Telefonen din. Hvis det er en sånn tulletelefon igjen. Barn er her. Hallo? Hallo? Hør, jeg har ikke tid til sånt. Skynda oss. Morten, Mia og Jumpy er snart i mål, og jeg vil være der da. Ja, det må vi ikke gå glipp av. Hva er det, Kimmy? Jeg forstår. Mimelig. En stor. En stor. Et stort klesskap. Nei. Er det en film? En bok? Hvor mange ord? Bare to. Mer enn to? Nå må du bestemme deg, Kimmy. Brann! Det så ikke akkurat ut som brann, Kimmy. Jeg trodde at du skulle... Nei, det brann der borte! Skjønner dere ikke det? Det kommer røyk ut av pipa, og jeg banker på. Jeg vet ikke om det er noen der. Og ingen åpner. Jeg sprang helt tid for å si brann, brann. Og der ødela jeg konkurransen. Brann? Ja. Kom igjen, team. Følg meg. Der! Takk, Kimmy. Du er en livredder. Det er greit, Elfi. Bra jobbet, Tom. Godt gjort, alle sammen. Ja, men hadde det ikke vært for deg, Kimmy. Hvor ble jeg jo av? Nå kommer de! Kom igjen! Godt gjort, begge to! Vent litt. Hvor er Jumpy? Han forstuet ankelen sin. Men Kimmy dro for å hente Ambus. De klarer vel å fikse saken? Og det gjorde vi! Men ikke helt slik vi tenkte det. Hurra for meg! Jeg fullførte løpet! Nei, Ted og Tina fullførte for deg. jeg visste at du ikke klarte å holde munnen en hel dag. Nei. Og når det gikk så bra og alt mulig. Og nå har jeg ikke noe å gi til alle dem som trenger det. Du gjorde det bedre enn bra, Kimmy.
Hadde det ikke vært for Kimmy, hadde det skjedd en katastrofe. Det stemmer. Takk, Kimmy. Men det var synd med den tause veldedigheten. Men hadde ikke hun brutt tausheten, ville vi aldri visst om brannen. Det er sant. Hør her, dere. La oss gi Kimmy veldedighetspengene likevel. Åh! Da vil vi jo alle bli glade. Ja. Åh, kom igjen, Appa. Ikke vær en surpump. Godt gjort, kompis. Til Kimmy! Hipp, hipp! Hurra! Tusen takk, alle sammen. Så la meg bare få si noen takkens ord til dere. Min kjære Venneby! Selvsagt. Men hvis du virkelig vil være en velgjører, skulle du kanskje fortsette med din tause veldedighet? Glimrende idé, Barney. Da blir jo alt sammen rett til slutt. Pluss at du hjalp oss med den brannen. Ok. Yeah! Bolletullball. Jeg elsket sirkus når jeg var liten. Akkurat som meg. Jeg og Sparken hadde et kjempenummer. Vi kunne hoppet gjennom masse flammer og... Hurra! Og trapesnummeret var helmaks. Jeg kunne gjort det. Jeg kunne vært den beste trapeseren i hele verden. Oh yeah! Virker som om Jumpy blir med deg på sirkus, Apa. Gi deg. Jumpy er bare et barn. Jeg og Spark kunne blitt kjendiser. Jeg likte klovnene best når bilen deres ble til pinneved. Men var ikke den lille elefanten søt? Jo, når hun balanserte den stolen på nesen. Det heter snabel. Nei, jeg er sikker på det var en sol. Og Ted, han vet ikke noe om det. Jeg håper ikke det. Det er et overraskelseselskap. Vel, kom igjen. La oss hente maten på kaféen. Den skulle være klar nå. Hei, hvor skal dere to? Bare et lite uhell. Og vent, jeg skal bare hente medisinbaggen. Det går bra, Ted. Vi kan ta oss av det. Ja, du blir her i tilfelle noen ringer. Vi ses. Var det noe jeg sa? Du har vel fortalt dem at selskapet er i dag? Ja, jeg håper ikke de har glemt det. Tina, Ambus. Herlig dag. Jeg håper ikke dere har ventet. Vi var på sirkus. Det var gøy! Ja, klovner, akrobater, linedansere og alt mulig. Jeg må ha et navn. Et godt trapeternavn. Den store Jompini! Glimrende! Var det alt? Jeps, jeg tror det. Boller, smørbrød og kaker. Nok til alle sammen. Ser dere senere på festen? Ja. Noen få brev til så... Wow! Hei! Hei, Kimmy! Hva synes du om dette? Den store Jompini! Våghalsen som alltid... Jumpy! Jumpy, gikk det bra? Ja, bra! Eller egentlig ikke. Hei, dere to! Utrykningen gikk bra, eller? Ja, alt gikk bra! Bare en forstuet bolle, et smørbrød. Nei, ankel. Ja, han kommer til å bli bra om et øyeblikk. Hvem da? Han som forstuet kaken. Kaken? Nei, ikke kake. Ingen kaker i det hele tatt. Jeg tror jeg klarte meg bra. Der, det var det hele. Nå må vi få dem på stasjonen uten at Ted ser det. Det har vært en ulykke. Jumpy har skadet seg. Kom igjen, folkens. La oss dra. Hold an litt.
hva er det Elfi holder på med? Og så vish, vush, bang! Han bare fløy av trapesen og inn i busken. Jeg ble totalt satt ut. Aldri sett noe lignende. Det går bra. Han er ikke så hardt skadet. Jeg tror at for fremtiden, Jumpy, bør du overlate trapesen til ekspertene. Ja. Unnskyld, Ted. Og kom igjen, Jumpy. La oss få deg hjem. Hallo, Elfi. Jeg trodde du var på ambulansestasjonen. Nei, jeg er på jobb med Snorkus. Ja, jeg ser jo det nå, da. Skynd deg, Tina, før Ted kommer tilbake igjen. Nei! Tina, hva er det? Noen har spist av maten. Halvparten er vekk. Tina, noe i veien? Nei! Nei. Vel, jo. Vi skulle overraske deg med et selskap, Ted. Jeg syns det var noe rart med Ambus, ja. Overraskelse! Jeg er redd det ikke blir noe særlig fest her. Noen har spist opp halvparten av maten. Elfi, skal du fortelle det, eller skal jeg? Fortelle hva? Jeg så deg tidligere. Du åpnet esken og spiste av maten. Jeg? Nei, jeg har ikke. Jeg ville aldri. Jeg tror du bør vente her til Bobby og Poltus kommer, Elfi. Men jeg kan forklare. Nei, jeg kan ikke. I mellomtiden drar vi til kaféen og får tak i mer mat. Æresord, Ted. Jeg har ikke stjålet noen ting. Beklager, Elfi, men jeg så deg. Elfi, sa du? Vel, vel, vel. Dette er alvorlige saker. Vi må gjøre noe med den sirenen din, Spark. Gratulerer med dagen, Ted. Redd for at stemningen ikke er så god her. Elfi har stjålet festmaten. Elfi? Hvor er hun? Hun løp sin vei. Jeg vil at du skal finne henne og arrestere henne. Arrestere? Ja! Men Elfi? Kom igjen, Spark. Hvordan kan de tro at jeg har gjort det? Jeg har aldri stjålet noe i mitt liv. Stopp! Tyv! Nei! Wow! Kom igjen, Spark! Tok deg, Elfi! Det var ikke meg, apa. Æresord! Jeg har aldri tatt... Se bak deg! Du kan ikke lure meg med det gamle trikset. Elfi? Men du er jo der! Hvordan kan du... Hei, apa! Elfi! Vi har kjøpt mer mat til festen! Hei, lille venn! Hva gjør du her, da? Du hører til på sirkuset. Sirkus? Ja, vi var på sirkus tidligere i dag. Og denne elefanten gjorde noen tøffe triks. Jeg tror kanskje hun har gjort noen triks utenfor sirkuset også. Forsvinningstriks med mat. Apa til Poltus, hva sier du til en tur på sirkus? Endelig tilbake der hun er hjemme. Vel, la oss håpe de har nok mat igjen på sirkuset. Gratulerer med dagen, Ted! Ja! Tusen takk! Takk alle sammen. Men dette selskapet er ikke bare for meg. Det er et unnskyld Elfi-selskap også. Ja, det er sant. Tusen takk. Unnskyld meg. Vi må rykke ut igjen. Jumpy har visst prøvd seg som linedanser. Det sirkuset har bare gitt oss trøbbel.
Kos dere alle sammen. Kommer snart tilbake. Ha det! Ha det! Ha det!